Havast, det gjørdes ryselig spennende frutjakvalget, da bare 2% gjør det munen, var ønsken ivig om hæsa kappingsna vannst du så sinjande. I langtene viser du besta og mest samførende i avrige, og vi hørte jo fer etter fer, her var ønsken sida fingrene. Hinne med en Atlantshavet bruker det i hovedtaget The American Dream, som i sluttomverster at ødt skulle ha muligheten til å gjøre sånne dreimer og innskje til verleika. Og det var det som du sier, Anne. Det har du gjort, og det har vært bare stortligt og spennende å fyllt vittar og feriene opp mot tinten og X-faktor. Men en slukt avrik kommer ikke av seg selv, og ødt vita hvordan det var orske du har lagt i kappingsna og til å sere hodtakande. Du er en god firemynd for ånder. Gåva Linda, du har i alle måter vært et virret ombå for heimbøyngkjadar havna og for ditt heimland farjar, så vi har alle årsøk til å være æren av det. Vi er glad for at du fikk mulighet å komme hjem av Vitja, nå sier det kom i hus, og havast tøyen kanskje stått og skraien trång, så får jeg bare to og Celeste vånande nekka gåa løter her heima. Men, nu er det så at du skal smuja med en jatnirheit, du vil vita at evnene hever du framur, og gåvna gåar for ikke å sia X-faktor. Hjertalia til Lokkelinda, og aller beste etne vujare av yrkesleiene, og i vånande ber du oppå enn flere gåar tonatindar. Men er jeg ente så en frenn hjertelige til lukke, og jeg halte vi i hessene vekkene tiltaket, så jeg vet at jeg råper en landjelivet for Linde, og takk for det fantastiske utslitet du kom vi. Linda landjelivet! Hurra!